åpnet grensen, og flyktninger og migranter dro i 10.000-tall. Tyrkia det landet med flest flyktninger og migranter nå, 3,7 millioner, mange fra det krigsherjede Syria. Og vi har møtt noen av dem, for eksempel denne faren med tre sønner. Vi skal straks se om de lykkes med å ta seg over en grense som EU betaler for skal være stengt. Nå beskylder EU den tyrkiske regjeringen for å ha brutt avtalen, og på grensen frustrasjonen svært stor. Et ungt ektepar har reist i 18 timer for å komme til grensen, lei av livet som flyktninger i Tyrkia. Noen har vært her inne i flere døgn og har gitt opp. Den syriske trebarnsfaren Mohammed al-Hussein har valgt å ta sønnene med tilbake til livet som flyktninger i Tyrkia. Mens vi venter, hører vi skudd. De som nettopp har vært der inne, vet hva som skjer. Et døgn tidligere sa vi farvel til Anas og Ibrahim, da de dro inn til grenseovergangen. Nå sender de oss videoer de har filmet av det som skjer der inne. De første bildene de sender oss viser at grekerne forsterker barrikaderingen av grensen. Det spent, men konfrontasjonene skal bli hardere. NRKs team på motsatt side, på den greske siden, filmer greske grensevakter som skyter tåregassgranater. En tyrkisk ambulanse frakter ut en av de sårede. قوات الجيش اليونانية أحد المصابين الله أكبر. Videoen fra de unge syriske mennene på grenseovergangen gir deres vitnesbyrd om hva som har skjedd. Et følge fra regjeringen, president Erdogans menn, kommer for å se og for å levere den tyrkiske presidentens budskap. Spørsmålet om hvorfor de lar flyktninger og migranter gå inn til grensen hvis de vet de blir beskutt, blir ikke besvart. Şimdi bakın, Avrupa Birliği bu işe niye duyarlı davranmıyor? Çözüm mü bu ya? Bu bölgesel bir sorun değil. Bu dünya sorunu. Bu sadece Türkiye'nin sorunu değil ki. Yani insan hakları savunucularının ayağa kalkması lazım. İnsan hakları savunucuları bu dönemde ayağa kalkmayacaksa ne zaman ayağa kalkacak? Bu bir ırk sorunu değil, bu bir din sorunu değil, bu bir milliyet sorunu değil, bu bir ülke sorunu değil. Bu bir dünya sorunu arkadaşlar. Sizden istirham ediyorum. Yani 1948 yılında İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 13. maddesi insanların bulunduğu ülkeyi terk etme hakkını verdiği halde buna dünya kayıtsız kalıyor. Buna itiraz ediyoruz. En ny gruppe har ankommet. De har reist fra andre siden av Tyrkia. Ikke alle har det like ille, men noen desperate. Alle vil forsøke et bedre liv et annet sted. De har vært på flukt og vandring i 5, 6, kanskje 9 år, og nå handler nesten alt om denne muligheten, å gripe muligheten til å krysse gjerdet, det europeiske gjerdet. Imens noen gir opp, forsøker de sist ankommende å finne en annen vei. Beskjeden fra EU den samme. Europa stengt. Du forstår at Europa ikke vil stabilisere? Wallahi, Allah, jeg er ikke belumme.
ما بعرف ليش يعني اذا العرب المسلمين ما عم يستقبلوا يعني ايش من عمليات عادي انا بالنسبه لي هذا هو السبب يعني